Hei TV2, mitt navn Henrik Moholt, og jeg har gjerne lyst til å prøve meg på en liten Asle Igland-imitasjon. Og da har jeg spilt FIFA 12, og da har jeg spilt med Spania og Italia, som EM-finalen i morgen. Grunnen til at jeg prøver meg på denne Asle Igland-imitasjonen fordi mange venner av meg sier at jeg høres ut som Asle Igland, og jeg kommenterer FIFA-kamper eller sånne innslag på TV. Så vi får se. Jeg tror ikke resultatet i kampen min blir samme som i morgen. Så håper jeg gjerne at dere kan ta med det her i EM-kveld, eller i SF-football eller noe sånt. Så hadde det vært litt morsomt å få med det. Hvis jeg ligner da, vil jeg gjerne høre hva TV2 andre folk synes. Og om de mener at jeg ligner på, eller høres ut som Asle Igland i denne kampen her. Så får vi se. Spania tar imot Italia i EM-finala. Starter med sjokk. Din og taler presser på hovedskudd. Casillas får stokka beina. Italia får corner. Balotelli heter Italia i ledelsen. Det blir ikke noe skjortavrydning denne gangen. Spania prøver å svare, men Buffon får redda. Så det Marci sin tur. Casillas får et døde corner. Men det skjer ikke noe på corneren. Men så prøver Sarpe seg på et langt skudd. Casillas med på notene. Så De Rossi ute på siden. Skjuter til med knallarskudd. Ballen går rett i krysset. Casillas sjanseløs. Så Di Natale gjennom. Casillas gjør lumpen retur. Men Di Natale lar seg ikke ved to ganger 3-0 til Italia. Så på over til i andre omgang. Balotelli Arena prøver å kippe. Casillas får en hånd på den. Di Natale smører til Bolli. Italia vinner fortjent 4-0. Spania drar hjem med